Ja, ok. Super. Yes, da starter vi neste time. Vi skal nå se på mengdelære. Og som, du, som vi så tidligere, det det at... vi ser at det var egentlig på side 13, og da har vi laget hele det kapitlet som mengdelære i et vedlegg, og det altså, eller tillegg som det heter da, tillegg A. Og tillegg A, det finner du helt bakerst i del 1 av kompendiet. Der det side 413 da, det vil si helt bakerst i del 1. Og der ser vi at vi har mengdelære som da delvis en repetisjon av det vi hadde i matematikk. Men vi bare starter på begynnelsen av. Venn-diagram er illustrasjoner som brukes blant annet i mengdelære. Det brukes til å visualisere de matematiske forbindelsene mellom ulike grupper av mengder. La oss illustrere dette med de mest velkjente eksemplene. Eksperiment. For et eksperiment, la A og B være to begivenheter i utfallsrommet omega. Og da ser du det at det vi gjør her nå, det det at vi... Skal vi se om vi finner pekestokken min da. Hvis ikke jeg har da rotet bort den. Der igjen, ja. Da ser dere det at hele utfallsrommet bruker vi å bare ha som en firkant. Og ofte så satt vi da omegaen utenfor her, bare for ikke å rote til den inni. Det kommer an på god eller dårlig plass vi har inni her. Begivenheten A, ser dere, det altså en delmengde av hele utfallsrommet, kan du si. Altså, det ligger i sin helhet innenfor. Og når omegaen her, den firkanten her, er hele verdensbildet, så det kan dere gjerne skrive på her nå, alle sammen. At når du har en sånn som det her, du ser at nå går det litt raskere, for du skriver ikke overskrifter og sånt. Det er ikke så nøye på tavla, for at dette her bare en oversikt. Det det de forelesningene fra i fjor som de viktige, som dere burde repetere. Men nå tar vi bare en oversikt og går litt raskere, for egentlig så burde det vært tydeligere nå å skrive en overskrift her, og liksom se hva vi av kampanjer og sånne ting. Men nå går det litt mer oversiktsmessig. Det sånn den rollen forelesningen 2020 kommer til å ha. Men litt mer detalj, der det var litt ryddigere, kan du gjerne se på 2019-forelesningen. Når vi ser her da, så altså omegaen, her nå, hele utfallsrommet. Det hele verden. Det kan dere gjerne skrive på her nå. Når vi her ser at dere har plass, så skriver dere bare en pil her nå, og det hele verden. Så det går ikke an å snakke om noe som utenfor. Så vi skriver ofte omega som dette her, kolon. Så det går ikke an å snakke om noe som utenfor. For det ikke da utenfor det systemet vi ser på. Her ser du at her har vi A, det begivenheten A. Og vi skal definere begivenheten etterpå da. Og begivenheten A med en strek over, er dere som husker hva det var? A med en strek over, er dere som husker det? Fra matta. Det var A nått. Og hvis du ser det blå her. Er du enig at det blå her, det jo det som alt som ikke A. Altså utenfor det hvite, altså det blå området her, det er A nått. Så A er lik begivenhet, dette er bare omega, kan du gjerne skrive inn i her da. Men du ser at vi trenger plassen til andre ting, derfor så skriver vi ofte den utenfor. Og da skriver jeg en sånn A her, det en begivenhet, så A er lik begivenhet. Og det ofte en delmengde. Skal definere det etterpå. Mens A med strek over er lik ikke A. Så det står jo her at A med strek over benevnes ikke A, altså A nått om du vil. Og så har vi tre symbol. Det en, det snitt. Oi, sånn. To, det union. Og så snitt, det da det her. Union sånn. Og så har vi to symbol her nå. Ja, tre symbol her nå. Og så har vi noe som heter tomme mengde. Ø er lik tomme mengde. Jeg skal snart forklare det, men jeg vil skrive opp et symbol, et begrep til, her nå, som heter disjunkt.
begrep, disjunkt. Så går vi gjennom dette her og forklarer hva vi er. Snittet mellom to mengder Arne og Bjørnar, det er overlappet. Det tilsvarer overlapp mellom to mengder, så det er der de overlapper som er snittet. Så snitt, det er det her, hvis jeg skriver det her nå. Overlapp. Overlapp, hva det er overlapp mellom mengder? Det er mengder som overlapper. Union, la oss se på det. Hvis vi ser det her nå, så er unionen her nå, det er da enten A eller B, eller begge deler. Så bare det er en plass, så er det greit. Og om det er begge, så er det kjempebra. Men det må det ikke være. Så hvis vi tar kanskje og skriver her, hvis vi gjør det sånn, så tar vi bare skriver her som og, og skriver overlapp her nå, som en parentes over. Og union, det er da eller. Jeg vil også ha en huskeregel på den her. Union, hvordan symbolet er. Det er min huskeregel. Den U-en der, huskeregelen er nå, og da snittet det den andre, da må den være omvendt. Ja. Kan det ikke også være litt, også N-en stille til å være her. Ja. N? Ja. Hva har jeg N? Ja, som en, ja, du kan gjerne lage det egne huskeregler. Det er helt i orden. Lag det gjerne egne huskeregler. Men altså min huskeregel er at U-en her er for union her. Det har et sånt symbol som ser ut som en U. Og så snittet her ser sånn ut. Ok. Så har vi her en tomme mengde. Det ser vi her nå at når de ikke overlapper hele tatt, da er snittet mellom dem tomt. For det er ingen overlapp. For det er A og B. Det er tomme mengder som kalles en ø. Og tomme mengder er faktisk ganske riktig. Med andre ord, A og B inntreffer aldri samtidig, ingen felles elementer. Så her ser du. Den her er og det tilsvarer overlapp, altså union. Mens den der, symbolet her nå, tilsvarer da eller. Og det er altså sånn vi forholder oss til og eller innenfor mengdelære. Så det vi snakker om da er union der nå, og snitt, og eller. Så du ser her nå at eller, her nå, union her nå, det er på en måte summen av mengdene. Hvis vi ser det her, hvordan vi skal tolke det, så det er summen av mengdene. Greit, det var litt mye teori. La oss se på et konkret eksempel. Vi kaster en terning, sånn som ta. Og da ser vi at vi definerer oss en begivenhet. Og nå ser vi at det går litt fortere da, for å liksom prøve å komme gjennom litt rad, men vi tar ikke alt på tavla. Ja, beklager, jeg glemte en ting, disjunkt, ja. Hva er disjunkt for noe? Det er et begrep vi må definere. Hva er disjunkt? Hvis vi skal oversette det, hva det betyr? Hvis to mengder er disjunkte, hva betyr det? Det skjer aldri samtidig. Yes. Da har vi skrevet her nå, ikke overlapper. Og da har jeg et spørsmål. Hva er et puslespill for noe? Er det disjunkt eller er det ikke disjunkt? Hva er et puslespill? Disjunkt eller er det ikke disjunkt? Hva er et puslespill? Er det disjunkt eller er det ikke disjunkt? Overlapper dem eller overlapper dem ikke et puslespill? De overlapper. Er du sikker på det? La oss vise at du har et puslespill sånn da. Nå er ikke det her
Man, altså et puslespill kommer akkurat sånn da. De overlapper vel ikke, gjør de det da? Nei, de henger sammen bare. De henger sammen, ja, men de overlapper ikke. De henger sammen, de toucher, kan du si da. Men de overlapper ikke. Tangerer da, kan du si. Så et puslespill, det er perfekt ikke overlapp. De overlapper akkurat ikke. Puslespill. Overlapper. Ikke. Altså, hva skal jeg kalle det? Perfekt ikke overlapp. Perfekt. Ikke overlapp. Skal vi ta et eksempel? Her har vi tre begivenheter, og vi bare kaller det begivenhetene A. Det kaller vi da resultatet med 1, 3 eller 4. Legg merke til eller. Bjørnar, det er resultatet med 3, 4 eller 5. Og C er resultatet hvor 5 ikke nås. Dette her er tekst. Dette er matematikk, eller symbol. 1, 3 eller 4. 1, 3 eller 4. Så da er de tallene her, og det er mengde symbol. Bjørnar. 3, 4 eller 5. 3, 4 eller 5. Resultat hvor 5 ikke nås. Hva er det å se? Alt bortsett fra 5. Altså... Terningen fra 9 til 6 er 1, 2, 3, 4, 6. Altså alt bortsett fra 5. Så det å oversette alt bortsett, altså alt bortsett fra 5 blir dette når vi snakker om en terning. Altså vi kan visualisere det sånn og sette at dette er hele verdensbildet. Her er alle tallene, alle 6 tallene. Og Arne er jo disse, 1, 4, 3, 1, 3, 4. Bjørnar er 3, 4, 5. Det er den. Og da ser vi at her er alle andre resultat enn 5, så det er alt sammen bortsett fra 5 som da er utenfor. Men 5 er innenfor verdensbildet, for det er jo i verden vår. Så det er innenfor ramma omega, men det er utenfor Klaus. Skal vi se her. Hvis vi ser på dette. Hvis vi ser på A og B, det som både og, altså og er altså både og, både innenfor Arne og innenfor Bjørnar, så er det 3 og 4. Så ser dere at det er 3 og 4 her nå, skal vi se hva det er. Altså A og B, det er A og B. Så 4 er innenfor begge plassene, og 3 er innenfor begge plassene, det er et sikt. 5 er bare der, men ikke der. 1 er bare der, men ikke der. Og da ser dere hvordan og fungerer. Nå har jeg ikke tenkt å gå gjennom her der nå, for da ser dere på videoene fra i fjor. Så da går vi tilbake. Så det går litt fort nå, for nå vil jeg ha oversikten, og dette her er litt repetisjon.